ikke mange gutter som har virkelig lyst til å danse ballett. Jeg visste jo ikke hva ballett var før jeg startet med det, ikke sant? Da trodde jeg at ballett var veldig feminint, og trodde det var jenter som gikk på tærne med rosa struttekjørt. Men det finnes sider av balletten som er veldig maskulint, altså. Drømmen min er å bli en av de beste ballettdanserne. Drømmen, det er jo å komme inn i et dansekompani. Det er jo ting vi da må offre, men det er sjanse man må bare ta for å bli god. Mine beste venner er selvfølgelig de som jeg danser med. Vi har jo gått i samme klasse i 3 år, og vi har vært sånn, liksom. Vi har jo ventet på dette i 5 år, da. Helt siden jeg startet, så var det litt sånn, når jeg kom inn på KIO. En nervepinne, en jury som skal bestemme din framtid videre. Jeg bare tror det slipper. Jeg er nervøs. Hva skjer hvis jeg ikke kommer inn? Hva skal det bli hvis du ikke blir danser? Jeg har ikke tenkt på det ennå. Mamma og pappa vil jeg skal ha god karakter og ha fin utdanning. Altså, for meg så finnes det ikke noen andre alternativer i stedet for ballett. Jeg kan ikke tenke meg noe annet å jobbe med enn jeg blir stor. Jeg har jo tenkt å satse alt.